Hjertelig velkommen til en ny bønnesending, Bønn for Norge. Og så bra at du der hjemme er klar for å være med og be for landet vårt og for folket vårt og for det som rører seg, de store linjene i denne nasjonen. Så vi oppfordrer på det sterkeste, du som ser på, vær med, koble deg på, løft hellige hender og la enheten, samstemmigheten, et bønnebrus nå ut i atmosfæren og Guds rike. Amen. Og i dag, dere, så har vi en pastor til meg. Det er selveste Inge Røisland fra Moria-menigheten i Grimstad. Hjertelig velkommen, Inge Røisland. Tusen takk for det. Så det er veldig, veldig flott for meg å ha med deg og be i denne kampanjen. Vi har hatt denne kampanjen på TV Visjon Norge i samarbeid med Norge i dag i 10-12 år. Det var Mark Sartin som startet det i sin tid, og det er vi glad for. Tidligere så fikk vi be for et hvert navn i Norge med navnsnevnelse. Vi fikk lista på lista med forskjellige navn. Nå er det ikke lovlig, men da må vi være smarte, og så ber vi for de store linjene. Og når vi ber for vekkelse, dere, sjelers frelse, så vet Herren hvem dette gjelder. Så jeg vil bare utfordre og oppfordre Inge Røisland nå til å starte be for bønnebarna våre, som står oss nær, og som har stor betydning for våre personlige liv. Og det gjelder mange nordmenn som har bønnebarn. Vær så god. Ja. Det er flott å stå sammen i enhet. Det at man er enige, og at vi kan join force, som jeg ser på engelsk, at vi kan stå sammen om akkurat dette med bønnebarn. Ja. Så Gud, han i utgangspunktet, han hører jo ord og sånt, men det som Gud hører aller best, det er hjertene våre. Og det som ligger nærmest våre hjerter, det er selvfølgelig bønnebarna. Så vi har en god sak innenfor Herren, at det her med å gå i forbønn for bønnebarna våre, så vi skal bare generelt sett be for det, og så vet du selv hvem du ber for, og du kjenner i ditt hjerte hvem som du har nød for, og så løfter vi alle de her menneskene fram nå, så gjør du det sammen med meg, og så ser vi for oss ansiktene på deg som vi ber for nå i Jesu Kristi navn. Far, jeg bare takker og lover deg, Herre, for at vi kan legge frem for deg alle bønnebarn, Herre. Du ser så mange mennesker, Herre, som er borte fra kvea di, Herre. Du som er den gode hyrden, du som forlater de 99 for å gå ut og finne den ene. Far, jeg bare takker deg for at du arbeider på våre bønner, Herre. Du hører bønner, Herre, fra fedre, fra mødre, fra besteforeldre, Herre, alderforeldre, Herre. Så takker deg for at du hører hver en bønn, Herre, og det er bønner som er etter ditt hjerte, for du vil at alle mennesker skal bli frelst. Derfor så bare ber vi frimodig på ditt ord, Herre, og etter din vilje, Herre, at alle de bønnebarna som vi ber for hele tiden, Herre, at de skal bare kjenne at de nå blir kalt av Gud, Herre. Jeg bare ber om at du må intensivere trykket, Herre, fra himmelen, Herre, det at den hellige ånd etterjager alle mennesker, Herre, som blir bedt for nå, Herre, i vårt land, Herre, i Skandinavia, for alle som lytter og ser nå, Herre, så bare løfter vi fram hvert eneste bønnebarn, Herre. Be om at du skal etterjage deg med din kjærlighet, Herre. Be om at ikke du skal gi deg ro, Herre, eller hvile, Herre, dag eller natt, Herre, men at du skal etterjage deg med din godhet, din kjærlighet, at du skal minne deg, Herre. Be om at du skal sende mennesker i disse vei, Herre. Be om at du skal sende ditt ord, Herre. Be om at det må skje mange tilfeldigheter i gåsøgne, eller gudfeldigheter, Herre, når det gjelder mennesker, at du kobler de bønnebarna med andre mennesker, Herre, at de får ditt ord, Herre. Be om at når de slår på TV, så får de et ord, Herre. Når de leser noe i et eller annet medie, så får de ditt ord, Herre. Når de lukker sine øyne, så tenker de på Jesus, Herre. Jeg bare ber deg, Far, om at du spesielt skal være med alle bønnebarna, Herre, være med deg over deg, Herre, når de sover om natta, Herre, de faller inn i søvn, Herre, så ber han om at disse tanker skal rette seg mot deg, Jesus. Far i himmelen, jeg bare ber i Jesu navn at du kaller deg menneskene dag og natt, Herre. Takk for at ikke du slipper deg, Herre. Takk, Herre Jesus, for at du setter engler i arbeid til å vokte deg, Herre, til å beskytte deg, Herre, fra djevelens listige angrep. Og jeg bare ber i Jesu navn at du
bare griper hjertene til deg av bønnebarn. Herre, må du tilgi deg som synder. Herre, må du ikke holde imot deg som det at jeg har vendt seg bort fra deg, Herre. Men må du kalle deg, Herre, som du gjør, Herre. Må du kalle deg, Herre. Vi er enige med det, Herre, at du vil at alle mennesker skal bli frelst. Derfor så bare kaller vi på deg i Jesu Kristi navn, at det skal komme inn i ditt rike. I Jesu mektige navn. Amen, amen, amen. Amen. Det var en flott bønn for bønnebarn. Kjente bare Guds nærvær inne i studio. Og vi bare takker Gud for at vi kan stå sammen om disse viktige, disse juvelene, disse perlene, disse dyrebare skattene som er satt omkring vårt hus. Så tusen takk for det, Inge. Og så tenker jeg her på dette som har med trosfrihet og ytringsfrihet. Det er klart det at det harnet til vi er raskere og raskere inn i de siste dager, men allikevel så vil både du og jeg og flere andre, så mange som mulig, peke på Jesus og virkelig bruke den muligheten Herren har gitt oss til å vinne sjeler. Så dette trenger å bli bedt for, sånn at vi får holde på dette, for vi vet at natten kommer da ingen kan arbeide, og om det har med dette med trosfrihet å gjøre, det er ikke godt å si, men i alle fall, det strupes og strammes til. Ja. Vi kan be spesifikt for de som har med trosfrihet å gjøre. Det var noe som Paulus var veldig opptatt av, at han måtte bli gitt ord og få åpne dører, og at vi måtte leve i fred og i stillhet, sånn at vi kunne arbeide og ha frihet til å tale Guds ord. Så vi skal be for det. Far i himmelen, vi bare løfter frem trosfriheten, Herre. Vi takker deg først og fremst, Herre, for at vi har trofrihet, Herre. Vi takker deg for de pionerende, Herre, som Hans Nilsen Hauge og mange andre, Herre, som var med og bana vei og brøyta nytt land, Herre, når det gjaldt trosfrihet, Herre. Vi takker deg for at du brukte sånne mennesker, Herre, tilbake i tid, Herre. Vi takker deg for at denne kampen, Herre, den står i dag, men du er den som seirer på Golgata, Jesus. Og vi takker deg, Herre, Jesus, for at du er vår seier, Herre, og vi er med på vinnerlaget. Vi har det beste budskapet som verden noen gang kan høre, og vi bare ber i Jesu navn at vi skal ha full trofrihet, Herre, i Norge, i Skandinavia, i Europa, Herre, ja, i hele verden, Herre. Så bare ber vi om at vi skal ha frihet til å forkynne ditt ord, Herre. Jeg bare ber om at ikke det skal være noen hindringer for deg, Herre. Takker deg for at ditt ord er ikke bundet, Herre. Men jeg bare takker deg for Visjon Norge, Herre, som er på lufta 24-7, Herre. Forkynner ditt ord, Herre. Og jeg bare takker deg, Herre, for at du har gitt sånne kanaler, Herre, og sånne medier og sånne muligheter og sånne åpne dører til at ditt ord hele tiden kan forkynnes, Herre. Og vi bare ber deg, far, om at du skal styrke deg som allerede er på banen, sånn som Visjon Norge og mange andre som aktører, evangelister, Herre, og ministris, Herre. Så bare ber jeg deg, far, om at det skal være fritt rom, Herre, til å forkynne ditt ord i Norge, Herre. Be om at ditt ord skal forkynnes i skoleverket, Herre. Be om at de skal åpnes opp døra, Herre, når det gjelder i norske skoler, Herre. Storting, Herre. Far, jeg bare ber i Jesu navn at du må åpne døra for at mennesker skal få høre evangeliet, Herre. I mange instanser, Herre, vi løfter fra barnehavene for det, Herre. Vi ber om at det er ditt ord, Herre, som skal forkynnes, og ikke andre djevelens agenda, men ditt ord, Herre. At verdiene fra evangeliet skal løftes fram og stå tydelig og fast, Herre, både fra barnehagestadiet til skolene, Herre, til alle andre institusjoner, Herre, universiteter og alle andre instanser, Herre, firma og bedrifter i Norge, Herre. Så bare ber om at de to skal flyte inn i alle de leirene, Herre. Og vi bare ber, Herre, i Jesu navn, at de to skal ha enda større frihet i Norge enn noen gang, Herre. Og jeg takker deg for at ditt ord, Herre, det er ikke bundet. Og jeg takker deg for at ditt ord går ut, Herre, og at de skal gjøre til du kommer tilbake, i Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Du vet, Inge, når vi skal dekke hele landet med forskjellige bønner, så er det veldig mange
ting som vi må be for, som vi kanskje ikke tenker på til vanlig. Men det som er veldig viktig for oss alle, for de fleste av oss har naboer, enten på lange distanse eller på kortere distanse. Og det med gode naboforhold, det til å være til velsignelse og be for naboen, både til frelse, synnhet og helse, og at det skal lukkes for naboen eller naboene våre, det er en veldig fine bønn. Så Herren, han har et velbehag over. Så kan ikke du, Inge, nå be for våre naboer, for det gjør det så godt. Nå skal vi angripe alle våre gode naboer med Guds kraft og kjærlighet, og så kjører vi et himmelsk bombardement på deg. Takk og lov. Sånn at vi skal velsigne deg med at de får oppleve Guds kraft i sitt liv og får høre evangeliet. Far i himmelen, jeg takker deg for alle naboene våre, Herre. Du ser at vi alle sammen har naboer, Herre, fjent eller nært. Så bare takker deg, Herre Jesus, for du har satt oss som et lys, som et salt, Herre. Takk for at vi får være lys i vårt nabolag. I Jesu Kristi navn så ber jeg om at du kaller på ufrelste mennesker i våre nabolag, Herre. Bare ber deg, far, om at vi må være sånne mennesker som sår inn kontinuerlig, Herre, din godhet, din miskunnighet, Herre. At vi med våre liv kan være åpne brev som er kjent og lest av alle, og at ikke vi skal skamme oss for det de leser, Herre, for det de opplever, for det de ser i våre liv, Herre. La våre liv være et levende vitnesbyrd på at Jesus lever. Far i himmelen, i Jesu navn så bare ber jeg deg om at vi må få være vittner, at vi får være lys, men vi ber deg om åpninger og åpne dører, Herre, sånn naturlige åpne dører og innfallsvinkler til å få dele ditt ord med våre naboer, Herre. Jeg bare ber om at du må vekke nysgjerrighet i alle våre gode naboer, Herre. Dette er mennesker som du elsker så usynlig høyt oppe. Og jeg ber deg, far, om at du ser som naboer er så forskjellige, Herre. Du har alle typer naboer. Du har ateister, du har fritenkere, du kan ha pinsevenner, du kan ha alle politiske partier representert i vårt nabolag. Du ser alle ideologier og agenda, Herre. Men du, Herre, du kan gå forbi alt det der. Og jeg bare ber om at du gjør det nå i vårt nabolag, Herre. Jeg bare ber om at du bare går forbi alt det der, at du taler til hjertene. Og så ber jeg om at du må bruke oss, Herre. Jeg ber om at vi skal være den beste naboen de andre naboene kan ha, Herre. Jeg bare ber deg, far, om at alle naboer skal vite at hvis det er noe de lurer på om tro, hvis det er noe når det røyner på og de har problemer og det stormer i livet, så skal de vite at men da går jeg til naboen, for han er frelst, for hun er frelst. Da går jeg, jeg vet hvor jeg skal gå, for naboen, han kjenner Jesus, hun kjenner Jesus. Og derfor så bare ber jeg deg, far, om at vi skal få salvoljen flytende over våre liv, Herre, sånn at vi er klare, Herre. Og at du bringer naboene inn til oss, Herre. Takk for at høsten er stor, arbeiderne får, men vi vil være en arbeider i nabolaget, Herre. Vi vil være dine strategiske medarbeidere som er utplassert, klare til å ta imot, klare til å svare på spørsmål, klare til å vise omsorg, klare til å gi et ord i rette tid, klare til å tale profetisk inn i naboene våre. Og jeg bare ber om at du skal velsigne hvert en nabolag med din fred som overgår all forstand. Ber om at det skal være ro, at ikke det skal være stridigheter, ber om at ikke det skal være nabokrangel, men jeg bare ber om at det skal bli en sammensmeltning i din kjærlighet, Herre, sånn at det skal bli lett å dele de to, lett å vinne naboen, Herre, lett å komme til inn i naboens hjerte, i Jesu Kristi navn. Og dette var en kjempebønn for naboer. Priset være Herren. Nå er jeg sikker på at når vi møter naboene nå fremover, så vil vi merke at Gud har gjort en forskjell, og det er veien til vekkelse. Amen. Amen. Inge, jeg likte veldig godt et ord som du startet med når du fikk dette siste bønnebegjæret for naboer, for det at du brukte, nå skal vi ha et himmelsk bombardement over naboene. Og det er viktig, men det er også en gruppe mennesker i Norge som virkelig trenger et himmelsk bombardement i våre dager, og det er stortingsrepresentantene. Nå holder vi regjeringen utenfor, men nå er det representantene som trenger virkelig både å høre fra Herren, omvende seg til Herren, ta imot Herren, og så videre. Så når det gjelder til å be for Stortinget, så er det et enormt felt, men vi vil
allikevel at ingen leder seg i en bønn for Stortinget, for der blir lovverket forvaltet, der blir det finansielle forvaltet, der blir normene for ditt og mitt liv lagt. Så derfor, og det er bibelsk, dere, vi skal be for alle som har en høy stilling og en høy verdighet, for Gud vil at alle skal bli frelst og komme til sannhetserkjennelse. Så vekkelse, gudfryktighet, er noe av det viktigste for våre stortingsrepresentanter. Vær så god, Inge. Ja, privilegium å be for noen som er så bibelsk, det at det er til Guds behag at vi ber for stortings eller våre ledere og de som styrer landet, så det skal vi virkelig gjøre. Det er absolutt bibelsk, så her, her står vi på Guds ord også. Kjære himmelske far, jeg takker deg for at vi kan legge fram for deg alle som har tatt på seg ansvaret til å vilt være en røst og gjøre en forskjell, Herre, i Norge, Herre. Du ser at det er mennesker som har agendaer som ikke er til ditt hjerte, Herre, som ikke er til ditt ord, Herre. Og du ser det er jo mennesker som har en agenda etter ditt hjerte og etter ditt ord, Herre. Og jeg vil bare begynne å be spesifikt for de som du har kalt til å være en politiker, Herre, som du har kalt til Stortinget, Herre. Far i himmelen, jeg bare ber om at du skal bringe mennesker inn og fylle de Stortinget med mennesker som er kalt til å være det. At ikke det er sendt fra vår fiende, Herre, men at de skal være sendt fra det, Herre, de som inntar Stortinget nå, Herre. Jeg takker deg for at du er den som avsetter, og du er den som innsetter, Herre. Du har gjort det før, og du gjør det igjen, Herre. Derfor så bare ber jeg Jesu Kristi navn at du innsetter mennesker i vårt storting, Herre, som kan være salt og lys, som kan være røster, Herre, inn i politikken, Herre, som kan bringe verdiene i ditt ord fram på banen, Herre. Og jeg bare ber deg, far, om at det skal være naturlig, selvfølgelig, å stå med Israel, Herre, at det skal være naturlig å stå med de som er rettferdige, Herre, at det skal være naturlig å løfte fram de som er godt, de som har med dine verdier å gjøre. Derfor så ber jeg om at du bringer inn mennesker på Stortinget som gjør det. Og jeg bare ber for deg, den andre siden som ikke har ditt ord som verdigrunnlag, som ikke løfter fram ditt ord, Herre, i det de styrer. Først og fremst så ber jeg om at de skal bli frelst, Herre. Jeg ber om at du skal inngyte slike tanker i deg, sånn som du gjorde i Kyros, Herre, sånn som du gjorde i kongene med Esra og Nehemia, Herre, før de begynte å bygge opp igjen, Herre, tempelet og bymurene. Så takker jeg for at du inngyter i konger, Herre, du inngyter i embedsmenn, Herre, dine tanker, Herre, slike tanker, Herre, som du har, Herre. Ja. Du er mektig til å gjøre det. Derfor så ber jeg om at du skal bare prege tenkningen i Stortinget og bryte med Jesu Kristi navn og alt satanisk påvirkning som har med tenkning og ideologier i Stortinget. Jesus. Vi ber om Jesu Kristi blods beskyttelse, Herre, fra sataniske ideologier, Herre, fra kjøtslige, verslige ideologier, Herre, fra religiøse, andre religioners ideologier i Jesu Kristi navn. Og vi bare ber deg, far, om at du må vekke noe i våre politikere, Herre, av rettferdighet, Herre. Din rettferdighet, Herre, sånn at de kan kjempe din sak, Herre. Om det er frelst eller ikke, Herre, vi ber om at alle skal bli frelst, Herre, selvfølgelig, men vi ber jo om at de som er på Stortinget, at de fører din sak, Herre, altså, som du brukte Kyros og andre som egentlig ikke var gudsmenn, Herre, men du brukte deg som redskaper allikevel, og derfor så bare ber jeg deg, Herre, at du bare bruker deg av menneskene, Herre. Og jeg bare ber, Herre, at Støre, han må høre, så han vet hva han skal gjøre. I Jesu Kristi navn. Selv om ikke, jeg vet ikke hvordan han saker med det, Herre, men jeg bare ber deg, far, om at han skal lede etter dine prinsipper, Herre, og så ber vi om at du setter inn, og du avsetter, Herre, og så ber jeg om at det skal bli til velsignelse for Norge, det som du gjør ut fra vårt storting i Jesu Kristi navn. Amen. Takk og lov. Ja, men det var bra. Inge, jeg tenker på at vi har en gruppe i Norge, eller med nordmenn, som tjener Herren, men de tjener Herren som oftest som misjonærer ute i felten, i den tredje verden, i Europa trenger vi misjonærer, og i mange, mange land er det nordmenn som virkelig har fulgt kallet fra Herren,
og dratt fra vårt fedreland for å tjene Herren 100%, noen kortere perioder, andre over flere år, ja, gjennom hele livet omtrent, så har de offret seg for Guds rike ute på misjonsmarken. Så, og det er så inspirerende, Inge, når vi hører om norske misjonærer som sitter på nettet og ser på Visjon Norge om kveldene, eller når det passer dem, og så kjenner de en styrke over å høre undervisning og bønn på morsmålet, og ikke minst når vi husker på de som er i utenrikstjeneste eller i ytre misjonen for Herren. Så kan ikke du løfte opp misjonærene nå, som er sendt ut fra Norge, som er stasjonert i mange verdenskroker der ute. Det skal jeg virkelig gjøre. Vi har en egen misjonær i Himmelpartner som heter Martine Bråsen, som er i Rwanda. Ja. Så dette ligger meg veldig på hjertet, og hun er jo en av flere tusen som er på oppdrag, som du ser, rundt forbi verden, og vi skal virkelig løfte fram de menneskene med stor glede. Og far i himmelen, jeg takker deg for at det er mennesker som har sagt på et punkt i sitt liv, Herre, Herre, jeg, send meg. Og jeg takker deg for at de var handlingsdyktige, de offret mye for å reise ut, for å bryte opp, Herre, for å gjøre en forskjell der ute i verden, Herre. Du ser alle som du har kalt, Herre. Du ja. Ser alle mennesker som er der ute, Herre, som er på en måte disconnectet fra venner og familie her i Norge i lengre perioder. Og jeg bare ber om at du må komme til deg, Herre, med ditt nærvær, med din mektige salvelse over deg sitt liv, Herre. Takker deg om de skal føle seg ensomme, så skal de kjenne det at du er deg sin venn, Herre, om de ikke hadde en venn i denne verden, Herre, så har de du, Herre. Og derfor så ber jeg om at du skal gi deg styrke, Herre, du skal gi deg visdom, Herre, du skal gi deg den hellige åndens kraft til å virke, Herre. Og jeg bare ber deg, far, for misjonærer som er ute nå, som til tider kanskje kjenner at de kan bli mismodige fordi at de ser ikke alle resultatene som de ønsker å se, Herre. Derfor så ber jeg deg, far, om at du skal styrke deg, Herre. Bryt det være mismodighetsånd i deg, Herre. Og jeg ber om at du skal bare gi deg resultatet, Herre. At jeg skal få kjenne at jeg bærer frykt i sitt arbeid, Herre. Takk for at det er mennesker som ikke bare bygger for sin generasjon, men for kommende generasjoner de gjør der ute, far. Og i Jesu navn så ber jeg deg om at du skal styrke deg. At din fred skal komme over deg. Og at det skal være lett å høre fra deg, Herre. I Jesu Kristi navn. Amen. Så flott. Og så har vi, der er flere bønnebjør, men vi får ikke tatt alle, men kan du ikke også be for oss troende, Inge, at viktigheten av å tilhøre et fellesskap, viktigheten av å være i en menighet, være aktive, en må liksom yte noe for å nyte. Så det også er viktig, for vi har flere troende i Norge som sitter på gjerdet, som ikke er delaktige i menighet. Ja, noen har ikke geografiske forhold, som tilsier at de kan gå i menighet, da kommer Visjon Norge inn, men jeg tror på den kollektive salvelse og et kollektivt fellesskap i Jesu navn. I Jesu navn, det er en veldig bra bønn å be, fordi at Gud har ikke behag i den som undrer seg, står der i Hebreerbrevet. Ja, det er sant. Og det å undre seg, og det står der i Hebreerne 10:25, at noen har for vane å holde seg borte fra forsamlingen, og som du sier, av og til så er det ille grunner for det geografiske eller andre ting som kommer inn. Men er det mulig, så skal vi være med i fellesskap, for Gud, han hater jo skilsmisse, han hater sånn der oppbrudd i relasjoner, og Gud er fellesskap, så han sa til i skapelsen, så sa han, la oss skape mennesker i vårt bilde, og de sa han til Jesus og den hellige ånd. Så Gud, han er sammen, han er i fellesskap med treenigheten, Fader, Sønn og Hellige Ånd, det er sammen. Så i himmelen så er det bare en tenkesett, det er å være sammen, det er fellesskap. Derfor er det en enorm styrke i fellesskap. Djevelen vet det, han prøver alltid å isolere mennesker fra fellesskapet. Så nå skal vi be konkret om at mennesker skal bli løst fra alt som har med djevelens strategier for å isolere mennesker fra fellesskap.
Far i himmelen, jeg takker deg for at vi kan bringe fram for deg. Jesus. Du har en menighet, Herre, som er utenfor fellesskap og menighet. Det er et Guds folk, Herre. Og jeg takker deg for at det er mange mennesker som er født på ny, Herre, som ikke er aktive, Herre, i noe fellesskap. Men jeg ber om at du skal kalle deg en menneske inn nå, Herre, i fellesskap, Herre, for det er det beste, Herre, og du er en Gud som alltid har det beste for oss, Herre. Derfor så ber jeg deg, Jesu Kristi navn, at du bringer inn mennesker nå, til fellesskap der de kan blomstre, der de kan vokse, der de kan næres av ditt ord, Herre, der de kan utvikle seg sine gaver og talenter og være i nådegaven, Herre. Jeg bare ber deg, far, om at du skal bringe inn mennesker, Herre. Det er så mange potensielle velsignere som sitter på gjerdet der ute, som ikke velsigner mennesker fordi de er isolert, Herre. De sitter på sin egen tue, Herre, men jeg ber om at du kaller deg ned fra tuen og gjerdene nå, og bringer deg inn i fellesskap i Jesu Kristus navn. Takk for at det er så mange ressurser, Herre. Og jeg bare bryter alt det der som djevelen bruker som av fornærmelse av det å bli støtt og det å frykte fellesskap av forskjellige årsaker, så bare ber jeg om at din kjærlighetsflom må bare ta det bort, Herre, i Jesu Kristi navn. I så mange mennesker hjerte nå, så ber jeg om at du kaller konkret mennesker til å bli et medlem, en del av en forsamling som du kaller deg til spesifikt. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Å, det var fantastisk. Og jeg bare minner om et bibelvers her som gjelder legedom for vårt land, som gjelder et Guds berøring over vårt land. For der kommer du og meg som troende inn, vet du. Herren, han ønsker å bruke både deg og meg enda mer, enda sterkere enn det han har gjort tid til. Og da står det så flott og viktig i 2. Krøniker 7:14, og som et folk, som er oss troende, som er kalt med mitt navn, ydmyker seg og ber og søker mitt åsyn og omvender seg fra sine onde veier. Da vil jeg høre i himmelen og tilgi deres synd og lege deres land. Nå skal mine øyne være opplatt og mine ører merke på den bønn som stiger opp fra dette sted. Amen. Så denne bønn er samdrektig, dere. Den stiger opp fra Inge, der han er. Den stiger opp fra studio her, og den stiger opp fra der du er i ditt hjem, i bilen, eller et annet sted hvor du følger med på denne bønnesendingen. Så det dreier seg om deg og meg, at vi kommer i gang og virkelig gjør en omvendelse i våre liv, og setter Herren på førsteplassen, og virkelig begynner å be i Jesu navn. Amen. Ja, Inge, alt har en ende, og denne snaue halvtimen, den gikk veldig, veldig fort. Men nå er jeg privilegiert, og våre seerne veldig heldige, for du kommer til å være med allerede på mandag igjen. Da har vi bønnedag for Israel her på Visjon Norge. Da er det 20. oktober, så vi skal ha en sterke bønnemarkering på dagtid her fra Visjon Norge. Så takk for at du stilte opp, Inge. Guds rike velsignelse over deg, familien din, tjenesten din og det du ellers måtte stå i om dagen. Så sees vi på mandag. Amen. Amen. Ja, dere, det var det vi rakk i dag, men vi fortsetter bønn for Norge igjen på tirsdag. Vi tar dette avbrekket fra bønn for Norge mandagen, som sagt. Da konsentrerer vi oss om Israel. I 3 timer skal vi be fra studio her, med masse gjester som kommer inn live, V-mikser, israelske nasjonalsang og forskjellige ting. Kanskje så får vi en videohilsen med en bønn fra Israel, vi får se. Men i alle fall, da er det viktig at du også er med den dagen og løfter hellige hender for Israel. De trenger forbønn, og bønn og velsignelse for Israel, det gir velsignelse til oss. Så det er sånn det ligger an fremover. Så tusen, tusen takk for at du var med i dag. Herren velsigne oss og bevare oss. Herren la sitt ansikt lyse over oss og være oss nådig. Herren løfte sitt åsyn over oss og gir oss av sin fred i Jesu navn. Amen.